Filmbilen. So fast. So furious. Sist in Furious Technology. Fast 8. Vi ett terningkast for hver gang de sier family. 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 Do it for the family. Oh, family. Family. Man må kjøre ansvarlig, sånn som de ikke gjør det. Woo! Kom igjen. Woo! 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 Så vi må rygge, borte. Skal rygge opp, først skal smake. Da kjører du fortere hvis du rygger, det lærer vi. Nei. Hvis motoren brenner. Ja, hvis motoren brenner. Så rygger du faskere enn du... Wow! Fast! So fast! Nailed it! Nailed it! Again, nailed it!